Ok, jeg kommer til å legge det på YouTube. Du tok ikke på meg, sa Benjamin har stikk på skolen. Har du lagt det? Nei, nei, jeg filmer ikke, Erik. Erik, jeg bare later som. Den du har lagt ut av meg er jævlig dårlig. Ok, jeg kan bra. Hva er det? Jeg sitter oppe her da. Se hva du gjør. Han kan bruke viskene. Det går til hvor mange millioner som har sett den. Du ikke får meg, ikke sant? Okay, da har vi den her da. Det er en stygg skrift da.